Lukas skårer for Ålesund. Moses mot Karlstrøm. Ikke over. Atanga kan skyte. Og der sitter reduseringen. Atanga skårer for Ålesund. Da det liv i matchen igjen. Flott variant til Jul. Utvik som klarerer. For seg hele veien ned på Dyngeland. Foran han eller mellom de så det Rubik Kristiansen skal prøve å redde jobb. Thank you.
sidelinja på tribunen med merkbart nå. Lunding kommer seg fri her. Godt gjort av Lunding. Og så der Kampbakk! Og da skårer han igjen! I sin tredje kamp for Markus Kampbakk! Utligner for Ålesund! Og det Kasper Lunding som arkitekten. Se hvordan han triller rundt med Vegard Kongsro. Spiller den ut på 16 meter. Som Atanga nekta å gjøre tidligere. Der står Kampbakk klar. Og han har tatt hver mulighet han har hatt. Det titt på høydepunkten, og det her første golden i matchen. Kristensen som finner Atanga, som gjør resten selv, og han gjør resten vakkert. Lurer Anger, skaffer seg akkurat nok plass til å vri den bort til det lengste hjørnet. En klasseskåring av Isak Atanga. Og da så naturligvis. Og det faktisk dødball Ålesund, her det mulighet til å slå tilbake. Offensivt selv, inn fra Bungsgaard. Og det det neste å tilspillere tverliggjern, og så spretter den inn, og Ålesund, de utligner! Corner har vært Ålesund sin bane. Her blir det redningen. I det Segberg gjør, ikke bare en gang, men to ganger. Først i tverliggjern, så i nettet. God på den første, heldig på den andre. Passningen til snapp.
Pettersson, men det ikke over. Segberg laver! Og Ålesund i ledelsen! Et enormt viktig mål! Det har skjedd et eller annet i feiringen der, men vi må ta med oss muligheten her. Ritningen til Pettersson først er jo helt fantastisk. Men får jo ikke spesielt godt betalt når Segberg plutselig står helt alene på hjørnet av 5-meteren. Det der nok litt historien Isak Pettersson føler på denne sesongen. Og overtid av første omgang, Markus Karlsbakk setter den. Ålesund lever i Tromsø! Ålesund har sjokkert! Ålesund har tent håpet! Mange ganger tidligere denne sesongen. Bare for å se, det har slukket igjen. Men det gir seg aldri. Så langt i den kampen, og den også god! Og der kommer reduseringen!
også som slipper begge var I søkelys I hvert fall. Kommer Årkong inn I 16 mot den Dio. Ja, han blåser litt liv I kampen her da. Sett andre mål I Eliteserien. Glenn Andersen, han sklir inn I voksen der. Karlsbakk som slår passningen. Gåva fatter en redusering.